Det er en ny fantastisk dag her på Kvarøy, og i dag skal vi ut og fiske sei med pilk. Hjertelig velkommen til Fiskeskolen. Når våren melder sin ankomst, trekker enorme mengder sild og lodde inn til Helgelandskysten for å gyte. Og både rogn og fiskene som produserer denne står på menyen til Storseien, så følger hakk i hæl. At Storseien utenfor Kvarøy jakter høyt i sjøen i sommerhalvåret, fikk vi merket til gangs under fjorårets besøk til dette øyparadiset. Men er det mulig å komme i kontakt med Storseien tidlig på året også? Visste det det. Men da må en gjerne litt lenger ned i sjøen. Taktikken vår denne gangen blir derfor å kjøre ned relativt store Søvik-torsken og Søvik-røstpilker på 300, 400 og 500 gram. Dette for å prøve å komme igjennom det første laget av mindre sei som står høyt i sjøen. Av samme grunn kutter vi opp hengere fullstendig. Selve teknikken her nå er å slippe ned til bunn. Begynner vi å fiske opp på en flate som er cirka et par 20 meter. Skal vi fiske oss nedover en bakke. Den går ned til rundt 90 meter før den knekker i stordypet. Det tygge fiske er altså så sinnssykt artig. Nå kommer vi er fire fiskere i aksjon på denne turen, og stengene det fiskes med er Prey Spiral Jigger, Prey Jig Stick, Prey Light Jigger og Prey Light Jigger Spiral. Disse er utstyrt med Prey Winder og Prey Light Jigger Sneller, fylt opp med 023 Compact 8 Braid. I tillegg brukes det solide fortommer av Prey Soft Leader i 080 og 090, samt rustfrie kulelagersviler fra Søvik. Oi, ganske grov sak da. Der kom han. Han var velvillig når han kom opp da. Det var ikke så mye slåsting. Kjempefin. Ny stor fisk på gang, ja. Trykker ut snøret på havbremsen. Det er så drøyt det. Det er altså sånne mengder med sei. Og det er så mye stor fisk. Nå står de litt dypere da. Da er det pilk som gjelder. Disse her er Søvik-torsken-pilken her. Med kjøllysene bakside. De funker så vanlig. De beveger seg mye ned i sjøen. Dekker store flater. Og fisker enormt. Og dette her da, fisker på 11-12 kilo. Fantastiske torpedoer. Søvik-torsken, oliven og kjøllysene. Det der da. Fantastisk bra.
det er ganske viktig. Han vil liksom ikke helt opp. Kom an. Han er tok på veien ned faktisk. Selvfølgelig. Jeg bare henger til stangen snart. Du er flink. Den teknikken du bruker der er kjempebra. Du får et blåmerke under armen, men det er mye bedre. Ja, det er godt, ja. Den er tung. Den er tung. Er du fornøyd? Jeg er fornøyd. Største seien du har fått, eller? Kanskje. Men jeg er klar for en telt, tror jeg. Så skal vi ta flytte på oss. Bytter vi pilt. Kjører med Søvik Røst. Det er 300 grams pilt. Den er tung i rumpen, så den synker fort. Det funker veldig bra når vi skal ned på litt djupere plasser, der det er mye smør. Her er det nok en diger seg. Utrolig mor. Det var en skikkelig stor seg. Søvik Røst leverer. Virkelig flott fisk. Godt over 10 kilo den her. Det er kjempemoro. Det er forskjellige som kommer opp av dypet da. En fin liten lyd. Ute i dypet her så fikk vi et par flotte uere. Nå ga vi oss fort, flyttet oss grønnere. Det er rett og slett fordi at uaren nord for Ålesund, den er fredet frem til 1. juni. Du har ikke lov å fiske målrettet etter den. Og opplagt ikke det vi gjorde nå når vi fisket med pilk. Men vi fikk et par fisker, og da valgte vi å flytte oss. Det er det fornuftige å gjøre når det er fredet fisk i området. Med det sagt, så er det lov å ta inntil 10% utilsiktet bifangst av ua. Så vi er greit innenfor. Det blir veldig fin matfisk. Det blir gode middager av disse. De går ikke til spille på noen særlig måte. Skikkelig gris det her da. Så vi prøvde med pilk da, og tok på selvlysene som rosa torsken her. På cirka 80 meters djup, tenk. Det var en kjempejobb å få den opp da. Ja, det var fin, ja. Han skulle helt til bunns. Litt av en kubbe. Og på torsken. Selvlysende oliven. Står det stor sei ganske tett opp under båten. 20-30 meters dyp. Fått masse fin fisk. Mange store også. Og fortsetter med den samme godpilken. Sjølysende bakside. Søvik torsken. Nå skal vi over på lightjager. Rolf Rann, han har kjørt med lightjager en stund nå og fått mye bra fisk på den. Det er kjempegøy. Men han kjører 150-260 grams varianten. Jeg skal kjøre 60-120. Det blir en helt annen ballgame. Det blir morsomt. Slipper vi nedover. Denne pelken stopper i fisk på vei nedover. Her sitter. Som å fiske med en kokt spagetti. Fullstendig floke. Dette her er helt åndsvagt. Fantastisk moro. Det bøyer seg helt inn i fingrene. Helt knute. Alt snør på vei ut. Han har sikkert tatt 80 meter. Der får vi stoppe han litt. Nei, det er jo ikke det, vet du. Å, herrefred. Det er sånne krefter i disse fiskene. Der stopper han. Ja.
Det må være noe av det gøyeste du kan gjøre i norsk sportfiske. Det er storsei, høyt i sjøen, på lightjiggerutstyr. I hvert fall dette letteste. De er altså så sterke, disse fiskene her. Stengene er ekstreme. Se her, dette er havrems altså. Bøyer seg helt inn i fingrene mine. Det er nydelig gøy. Spennende å se hvor stor den her er. Det er helt annet å dra på 10-12 kilos fisker med spiraljigger eller en jigstick. Selv om det er myke stenger det også, kanskje det sammenlignes med dette her. Tillegg er det hotspill. Det er jo noe litt av. Men det er jo fantastisk gøy. Se den stambøyen. Her får du kjørt seg. Gøy med seien også, jeg vet, den gir seg jo ikke. Det er en stor lyr, så koster det gårde, så det ryker etter i første utraset. Så er han jo mer eller mindre død etter det. Seien er nekter å gi opp. Det er noe helt annet å forholde seg til. På dette her. 12 pluss, for 13, på den letteste lightjiggeren. Bedre for meg for en fight. Helt fantastisk ut. Seien kan brukes til så mangt, men steikt seibiff er en tidløs klassiker som aldri slår feil. Steik seien i smør og ha kjøttet rett på en brødskive eller med valgfri tilbehør. Enklere enn det blir det ikke. Well, here I am, just wasting time of my own. That's no lie. Well, I thought about 50, I'd be doing.